Takk for invitasjonen. Hyggelig å bli invitert til møte i Skibotn med Sannhets- og forsoningskomiteen og Kvensk-finsk riksforbund. Jeg skulle aller helst vært fysisk til stede, men det lot seg dessverre ikke gjøre. For de som ikke kjenner meg, så er jeg historiker og driver nettstedet Finnmark Forlag. Jeg har et nært forhold til Skibotn, hvor jeg har vært mange ganger. Der har jeg arvet et par tomter ved Ballonnes ved Skibotnelva etter min oldefar Ole Andreas Thomassen. Han skal jeg komme tilbake til. Tema for dette foredraget er likebehandling av kvener og samer, historisk fremstilling. Same er et ukjent betegnelse i eldre historiske kilder. Samebetegnelsen i Norge slo først gjennom på 1950-tallet, selv om dette hadde forekommet i noen tid som egengruppenavn tidligere. I 1956 kom den første offentlige utredning om samiske spørsmål. Da startet forskningen på og bruken av samebetegnelsen i Norge. Samebetegnelsen i Norge er derfor om lag 70 år gammel i Norges historie. På disse 70 årene har samebevegelsen gått fra å være en minoritet i Norge til å bli Norges urbefolkning, fått eget sameting og egen samisk nasjonaldag. Kven derimot er en kjent benevning i eldre historiske kilder. Første gang begrepet kven oppstod i norrøn historie er for hendelser på 700-tallet. Kvenbenevnelsen er derfor om lag 1300 år gammel i Norges historie. Mens samene er blitt en urbefolkning, har kvenene fått en offentlig status som nasjonal minoritet. På linje med romanifolk, rom, skogfinner og jøder. Hva er det som har skjedd her, og hvorfor har dette skjedd? Staten har forskjellsbehandlet kvener fra samer, og de forsterker stadig vekk denne forskjellsbehandlingen. Staten har definert og lovfestet at samer er urfolk med særskilte juridiske rettigheter. I departementets avdeling for urfolk og nasjonale minoriteter bruker myndighetene 60-70% av arbeidsinnsatsen på samefeltet, mens bare 6-7% av arbeidet tilfaller kvenfeltet. Staten yter derfor samene 10 ganger så mye oppmerksomhet som de gir kvenene. Staten bruker trolig over 1 milliard kroner i samlet årlig tilskudd til samefeltet. Kvenfeltet får bare tilført noen få økonomiske midler. Hvorfor holder staten på med denne juridiske, administrative og økonomiske forskjellsbehandlingen av det som i utgangspunktet var to likestilte og jevnstore minoriteter? I Telemarksforskning sin rapport om gjennomgang av statens politikk overfor nasjonale minoriteter fra 2019 skriver de at fortiden kaster lange skygge innover feltet nasjonale minoriteter. Det er denne historiske fortiden jeg ønsker å opplyse. Jeg starter derfor med en tolkning av kven og kvenland i eldre historiske kilder. Den rådende forståelsen av kvener i dag er at de innvandret til Norge første gang på 1500-tallet. Jeg vil trekke fram 9 eldre historiske kilder som gir et helt annet bilde av kvenenes historie. Første sikre kildeomtale av kvenene er i Ottars beretning fra 890. Der heter det blant annet: «Så langsetter det sørlige landet ligger Sverige på den ene delen av fjellkjeden, så langt som til den nordlige delen. Der landet går langsetter den nordlige delen av kvenland. Kvene plyndrer noen ganger over fjellene mot nordmenn, noen ganger nordmenn mot dem. Der finnes veldig store ferskvannssjøer overalt på fjellene. Kvenene fører sine båter over land på innsjøene, hvorfra de plyndrer hos nordmennene. De har meget små og lette båter.» Denne kildeomtalen her ble skrevet på slutten av
800-tallet, altså 6700 år tidligere enn det myndighetene fremlegger som kvenenes tidligste innvandring til Norge. De veldig store ferskvannssjøene på svensk, finsk og russisk side av kjølen, som Ottar taler om her, er sjøene Store Man, Hornavann, Store Lulevann, Tornetresk, Enaresjøen, samt fire store russiske ferskvannssjøer. Dette viser at kvenene har oppholdt seg lenge på et enormt stort landområde. De bodde på den delen av fjellkjeden Kjølen som går langs etter den nordlige delen av Kvenland. Med andre ord var Kvenland stort i forhistorisk tid. Det grenser til Norge, og som nabofolk den gang gikk kvenene over fjellene og inn i Norge allerede i jernalderen. For nærmere 1150 år siden var derfor Kvenland like stort som den myrmarken sagalitteraturen omtaler som Finnmark, og der finner oppholdt seg på veiding og fangst. En annen sikker kildeomtale av kvener og Kvenland har vi i den første norske nasjonalhistorien, Historia Norvegica, fra omtrent 1150. Om det nordlige lagdømmet Hålogaland fortelles det at innbyggerne for stor del bodde i lag med finnene, og at den nordlige zonen var bebodd av finner. Bare nord i Finnmark bodde det hedninger den gang, og disse folkene var ikke de opprinnelige innbyggerne der. Dette forklares slik. De kommer østfra og benevnes kirjaler, kvener, hornfinner og to slags bjarmere. Med andre ord har den gamle betegnelsen finne på Nordkalotten også omfattet kvener, et begrep som også inneholder en rekke finsk-ugriske og hvitsjøbaltiske stammegrupper. En tredje kildeskrift finner vi i Hauks bok av islending Hauk Erlendsson. Dette er en samling av norrøne håndskrifter fra middelalderen av forskjellige sjanger. Der omtales kvenenes område tidlig på 1300-tallet for Kvenland slik. Det heter fortsatt Kvenland, der er ofte stor uro og de har jevnlige stridigheter. En fjerde kilde som viser at kvenene har en historisk tilhørighet i Norge under jernalderen er den norrøne Egilsagaen. Der heter det at Finnmark favnet om Kvenland. Dit dro Torolf Kvellulfsson under Harald Hårfagres tid med sine væpnede menn og forsvarte kvener mot nabofolket Karelene. Der skiltes nordmenn og kvener i vennskap. Året etterpå gjentok Torolf Kvellulfsson ferden til Kvenland, der de nok en gang for til Karelen i lag med kvener. Disse hendelsene skal ha skjedd i slutten av 880-tallet. Akkurat som nordmenn foretok ferder inn i Kvenland, er det rimelig å anta at kvener vandret inn i Norge på den tiden, slik Historia Norvegica forklarer. En femte kilde, som i mindre grad brukes når kvener skal omtales, er opptegnelsen «Hvordan Norge ble bebygd», nedskrevet av Magnus Thoralsson mellom 1225 og 1290. Den finnes i første bind av Flatøybok, og der får vi høre om Torre, som var en fremragende konge. Han rådde for Gotland, Kvenland og Finnenes land. Kvenene blotet til ham for å få mye snø og godt skiføre. Kong Torre hadde tre barn, sønnene het Nord og Gor, og datteren God. Da datteren en gang ble borte, lette brødrene etter henne. Nord holdt store slag vestenfor kjølen, og Nord la det landet under seg helt til sjøen. Alt land vest for disse grensemerkene la Nord under seg. Dette landet heter nå Norge. Ifølge versjonen av hvordan Norge ble bebygd, lå Kvenland sør-øst for kjølen. Den sjette og eldste versjonen av denne opptegnelsen er kalt for Norge blir funnet, av en ukjent skriver mellom 1214 og 1223. Den finnes i innledning til Orknøyinga-saga, også den i første bind av Flatøybok.
Selv om innledningen er en mytisk forklaring og har legendariske opphav, er stedsnavnet og folkegruppene som beskrives reelle. I denne opptegnelsen fortelles det om Fornjot som var konge over det landet som kalles Finland og Kvenland. Tippoldebarnet til Fornjot var Torre, og her møter vi igjen de to sønnene Nord og Gor og datteren Go. Under et blot ble datteren Go borte. Nord ventet til snøen hadde lagt seg på fjellene og det var godt skiføre, før han dro fra Kvenland innenfor havbunnen og kom dit hvor menneskene som heter Lapper var. Men lappene ville nekte dem å dra over landet, og det ble kamp. Da kvenene skrek herre opp og trakk sine våpen, ble lappene vettløse og la på flukt. Så for nords folk derfra og vestover kjølen. Selv om begge disse opptegnelsene i Flatøybok bygger på norrøn mytologi, er de påfallende samstemte med de troverdige Egilssaga, Historia Norvegica og Ottars beretning når det gjelder folkegruppene, stridigheter, landets beleggenhet og kjølens utstrekning. En sjuende kilde er Tottene om Nornagjest. Denne sagafortellingen er også skrevet inn i samleverket Flatøybok. Nornagjest er en mytisk person, trolig skapt av middelalderens lærde. Da han kom til kong Olav Tryggvason i år 998, skal han etter fortellingen ha levd i 300 år. Der underviste han kongen og hans hird med fortellinger om fortidens hedenske konger og helter, en undervisning skallene var kjent for på Harald Hårfagres tid. Ved denne fortellermåten legges historiske hendelser inn som muntlige beretninger i et skriftløst samfunn. Gjennom dette fortellerbegrepet holder Flatøybok liv i eldre historier. Vi blir vitne om slag som skal ha foregått i Holstein, sørvest i Østersjøen. Dit kom det mange skip som seilte fra nord. Da får vi høre følgende. Sigurd Ring var ikke med, for han måtte verge landet sitt Svitjod, for kurer og kvener herjet der. Hva kan vi så få ut av dette? Sigurd Ring var en konge og skal ha levd omkring midten av 700-tallet. Han var en legendarisk konge i Svitjod og Danmark, og skal ha vært der faren til den mer kjente Ragnar Lodbrok. Sigurd Ring kunne ikke forlate Svitjod, fått kurer og kvener, heter det. Og kurer på norrønt, kurir, var innbyggere av Kurland på sørsiden av Østersjøen, helt mot Rigabukten. Mer interessant for oss er at vi hører om kvener som en egen folkegruppe, godt bevæpnet og velorganisert til å herje sør i Sverige omkring år 750. Det dette forteller oss er at kvenene har tilført et eldre sterkt kongerike med militær slagkraft. En åttende kilde jeg vil trekke fram her er tilhører islandske annaler. Disse er en rekke tekster med kronologiske beskrivelser av eldre hendelser på og rundt Island. Blant disse er Annal Regi fra begynnelsen av 1300-tallet. For år 1271 heter det, da gjorde kareler og kvener mye hærverk i Hålogaland. Denne hendelsen er også referert til i det senere Odveira Annal fra siste halvdel av 1500-tallet. Den niende og siste av kildeskriften jeg vil trekke fram her er geografiske annotasjoner av abbed Nikolas fra Tingeirar. Nikolas Bergthorsson var klosterforstander for klosteret på Tingeirar. Omkring 1154 foretok abbeden en reise til utlandet, der han også samlet inn materiale til sine geografiske annotasjoner. I en nærmere beskrivelse av landskapene øst for Norge presiserer abbeden dette slik i sine annotasjoner, som også er gjengitt i hans Fragmentum Geografiae. Nærmest Danmark er det mindre Sverige, der er det en øy, Øland, deretter Gotland,
så Hälsingland, så Värmland, så to Kvenland, og de er nord for Bjarmeland. Disse kildeskriftene fra omkring 1150 uttrykker to Kvenland. Her siktes det trolig til Kvenland og Krialaland, nåtidens Karelen. Kven og Kvenland kan derfor historisk tolkes slik. Kvener har eksistert som folkegruppe i Norden og i Norges historie fra minst 700-tallet og fram til i dag. Kvener har hatt sitt eget hjemland, nevnt som Kvenland. Dette landskapet lå sør for det historiske Finnmark og grense til det norske riket. Kvenland strakk seg fra Hälsingland i sør og rundt Bottenviken til Karelen og Ganvik ved Hvitsjøen i øst. Kvener har tilhørt et gammelt norsk kongedømme, var et velorganisert rike og et økonomisk handelsvelde, trolig en del av Birka-systemet. Kvener har hatt militær slagkraft med lette båter, bevæpning og våpenbrorskap. De har kriget og herjet i tre retninger, mot Norge, mot Karelen og mot Sverige. Flere stedsnavn og fjordnavn og øynavn nord i det norske riket har sin opprinnelse fra eldre språkperioder, som urnordisk tid fra 2 til 800 og norrøn tid fra 8 til 1200. Hvordan kan vi forstå den hyppige forekomsten av eldre kvenske stedsnavn i Nord-Norge? Disse landskapsnavnene har blitt navngitt av folkegruppene som oppholdt seg der da områdene var tatt i bruk. Flere stedsnavn i Nord-Norge har derfor sitt opphav fra det første årtusen etter Kristus. Mest kjent av disse er fjordnavn som ender på Anger og Angen, som Porsanger, Varanger, Skalangen ved Tanafjord, Malangen og Malanger, Kvenangen, Salangen, Lavangen, Lenangen, Lekangen ved Tranøy og Leiranger i Steigen. Disse angernavnene stammer fra urnordisk ord for bøyd bukt eller trang vik. Forstavelsen i disse fjordnavnene har imidlertid forskjellige opprinnelser og betydninger, som for eksempel Kvenangen. Av endestavelsen vet vi at dette har en opprinnelse fra norrøn tid. Dersom kvenstavelsen gjenfinnes i et større antall i området sammen med andre kvenske navn og gårdsnavn og næringsplasser, vil dette indikere en tidlig fast kvensk bosetting. Slik navneregistrering vil bekrefte at kvener hadde en like tidlig bosetning i Nord-Norge som finner. Hvor stor er forekomsten av kvenstedsnavn i Nord-Norge i dag? Den 25. oktober i fjor sendte jeg e-post til Kartverket der jeg spurte om hvor mange stedsnavn i Nord-Norge som har endelser på kven eller kvæn i seg. 4 dager etterpå mottok jeg et uttrykk av stedsnavn med kven eller kvæn i Nordland, Troms og Finnmark. Det var en liste på hele 180 stedsnavn. Noen få navn kan ikke tillegges kven eller direkte tillegges en eldre norrøn opprinnelse. Av utdraget viser imidlertid de fleste stedsnavn at Kvenangen ikke bare var en markedsplass temporært oppsøkt av kvener, men et landskapsområde som tidlig i historien har hatt fast kvensk bosetting. Dette fremgår av stedsnavn i Kvenangen som Kvenangsfjellet, Kvenangselva, Kvenangstraumen, Kvenbukta, Kvenangstinnan, Kvenangsdypet, Kvenangsbotten og Kvenangsdalen. Også andre stedsnavn i landsdelen tyder på tidlig fast kvensk bosetning, som Kvenvikmoen, Kvenuslia, Kvenroren, Kvenklubben, Kvennese, Kvenhersene, Kvenvika, Kvenmyra, Kvenbakken med flere. Årsaken til at stedsnavn er historisk interessant ligger i at disse settes av stedets innbyggere og blir brukt og opprettholdt gjennom generasjoner i uminnelige tider.
Stedsnavn er som historiske avtrykk i menneskets hukommelse. Kvenske stedsnavn er derfor historiske erindringstegn om en tidlig fast kvensk bosetning i urnordisk og norrøn tid i hele Nord-Norge. Her har jeg bare nevnt stedsnavn som har ordet kven i seg. I tillegg kommer alle de andre kvenske stedsnavnene. Disse stedsnavnene bekrefter det som de historiske kildene forteller oss, at den kvenske minoriteten har en lang, fastboende tilstedeværelse i Nord-Norge, faktisk fra før rikssamlingen. Mens kvener har bodd fast i Nord-Norge fra før Harald Hårfagres rikssamling, forsvant de fra svensk-finske områder rundt Bottenvika på 1300-tallet. Hvordan forklares dette? Egilsaga oppgir de svenske ødemarksområdene fra Jämtland, øst for Namdalen og nordover til Hälsingland, så Kvenland og til slutt Karelen. Riktignok strakte Hälsingland seg lengre nordover på begynnelsen av 1300-tallet enn i dag. Dersom kvenene var bosatt nord for Hälsingland gjennom Lappland og Norrbotten på svensk side, skulle det uten tvil ha etterlatt seg minnesmerker i form av stedsnavn i disse områdene. Så er ikke tilfellet, forklarer Birger Stetsken. I Luleelvens øvre løp eksisterer det riktignok et fjell med navnet Kvenberget, Kainuvare. Ser en bort fra dette ene navnet, er det på strekningen Vesterbotten til Norrbotten tilsynelatende ikke etterlatt noen kvenske stedsnavn. Forklaringen til dette ligger i at svenske myndigheter har endret benevningen på folket der fra kven til lapper, og tilsvarende på landområdet fra Kvenland til Lappland og lappmarkene på 1300-tallet. Korstogstiden i Norden fra omkring 1050 til 1323 ble dominert av Sverige og Novgorods kamp for innflytelsen over de finske og karelske stammene. Svenskene foretok tre korstog til Finland i denne perioden, omkring 1157, 1249 og 1293. Denne epoken med gjenstridige herjinger nådde sitt høydepunkt med den store 30-årskrigen fra 1293 til 1323 mellom Sverige og Russland. Etter Nøteborgfreden 12. august 1323 mellom Sverige og Russland, der Sverige fikk annekteringen over Finland, ville svenskene ikke bruke det finsk-ugriske navnet kven. Ettersom kvenene da hadde kommet under svensk herredømme, kalte de dem for lapper, det vil si avsidesboende folk. Få år deretter ga Sveriges konge de svenske birkarlene retten til å handle og skattlegge i de svenske og finske lappmarkene på kronens vegne. Kvenene som da drev med reindrift, foretok reinraidtransporten for birkarlene i lappmarkene og senere inn i Nord-Norge. Etter dette ble kvenene hete lapper i Sverige og Finland, mens de fortsatte en stund med å bli kalt med sitt eget navn kvener på norsk side av kjølen. I studien «Birkar og lappar» dro Birger Stetsken den slutningen at kvenene på svensk side helt enkelt identifiseres som lappar, at de tilhørte kategorien lappar. Samme lappar benevnes på norsk side kvener. Altså kvenes stedsnavn i Sverige ble etter dette framstilt som lappiske. Birger Stetsken konkluderer i sitt kapittel om kvener og birkarle at med kvenerne menes en lappisk stam av begrenset omfang som levde et unnandraget liv. Småningom uthules begrepet kven og eksistere. I norsk språkbruk kom kvenen at kalles for finne er lik lapp. Hans fagfelle Lennart Lundmark har utdypet dette. Han tok filosofisk doktoreksamen i historie med en avhandling om samer og statsmakten i 1982, og var dosent i historie ved Umeå universitet. Han beskriver blant annet
avsnittet Lapper er kvener, hvordan samene erobret store deler av den kvenske historien. Kvenernes gamle rettigheter har urettmessig tildelt av samerne. Historieforskningen har feltolket ordet lapp i eldre skrevne kilder fra Nordre Tornedalen. Det siktet ikke på same, utan på lappleise, lapplendere, det vil si kvener som levde i Lappland. På grunn av historikernes misoppfatninger har dermed samene fått erobret store deler av den kvenske historien, skriver han. Lennart Lundmark viser her til hvordan historieforskningen har feiltolket ordet lapp i eldre skriftlige kilder fra Torndalen. På grunn av historikernes misoppfatninger har dermed samene erobret store deler av den kvenske historien. Hvordan kom dette til syne i Norge, og hvordan påvirket lappebetegnelsen norske forhold? I Nord-Norge var finner og kvene vanlige, kanskje dominerende navn på de språklige folkegruppene der, utenom nordmenn. Omkring 1150, da svenskene erobret Finland og foretok sitt første korstokk dit, ble begrepet lappefinner også brukt nordpå. Etter unionsakten i 1319, der Norge-Sverige fikk kongefellesskap, begynte det norske riksrådet og formynderstyret å samkjøre forleningstitler og navn. Lensmannsinstitusjonen i Norge ble avviklet og erstattet med de svenske begrepene høvedsmann og slottshøvedsmann. For eksempel var den første høvedsmann over Hålogaland og Finnmark fattigburlen, Guttorm Helgesson, i tiden 1323-1333. Navnet finner og kven ble gradvis erstattet av det svenske lappebegrepet. Selv om ordet lapp stort sett har gått ut av de nordiske språkene i dag, eksisterer det i europeiske og fornordiske språk. Fransk lapå, tysk lappe, latinsk laponia, russisk lopp, loppari, ungarsk lapp, finsk lappline i administrativt og historisk bruk, fornsvensk lappa og forndansk lappia. I norsk sammenheng kjenner vi ordet brukt i lappekodisillen fra 1751, et tillegg til grensetraktaten mellom Danmark, Norge og Sverige, Finland, trolig formulert av svenske forhandlere. Omkring 1850 var lappebegrepet helt dominerende i Norge og varte i 100 år, som følgende eksempler viser. I 1848 var første eksamen i lappisk og kvensk språk ved Universitetet i Oslo. I 1874 var Jens Andreas Friis den første professor i lappisk og kvensk. I 1911 var Konrad Nilsen gitt professorat i finsk-ugrisk språk. I 1917 hadde norske lappers sitt første møte i Trondheim. I 1928 ble det avholdt magistergrad i finsk-ugrisk. Og 1926-1928 utgikk Konrad Nilsen lærebok i lappisk i tre bind. Og i 1932-1938 utgir han lappisk ordbok i tre bind. I Norge var lappebenevnelsen i bruk til ut på 1950-tallet. I 1956 kom, som sagt, den første offentlige komiteen som skulle utrede samiske spørsmål. Året etter ble første eksamen i samisk grunnfag avholdt, 109 år etter første eksamen i lappisk og kvensk. Her passer det å komme tilbake til min oldefar Ole Andreas Thomassen, som ble født i Skibotn. Han omtales å være av kvensk opprinnelse, og stamfaren til Etta skal visstnok ha kommet vandreren inn fra Pajala i Nord-Sverige en gang på 1600-tallet. Samuli Paula Harju skrev at Ole Andreas og brødrene hans har noe finsk blod i årene. Da Ole Andreas ble konfirmert i Skibotn 29. september 1861, ble konfirmasjonen avholdt på finsk, står det skrevet i kirkeboken. Ole Andreas' bestefar het Thomas Thomassen Kunka,
og var reindriver. Tilnavnet Kunka var et kallenavn for Kunkeme, trolig lappebyen Ravnholt, lokalisert ved Kunkema-elven nær grensesjøen Kilpisjärvi på grensen mellom Sverige og Finland. Bare 7 mil fra Lyngenfjordens innerste del. I alle de norske folketellingene fram til 1900 ble min oldefar karakterisert med suffikset LF, altså lappisk fastboende. Så selv om han kom fra en kvenfamilie fra den svensk-finske siden av kjølen, satte de norske myndighetene merkelappen lappisk på han, så sent som år 1900. På denne måten assimilerte myndighetene kvene inn i lappebegrepet, som 50 år deretter gikk inn i samebetegnelsen. Hvem kom så til Nord-Norge under vikingtid og tidlig middelalder? Fra rikssamlingen i Norge omkring 875 og fram til 1200-tallet utgjorde Nord-Norge rikets økonomiske tyngdepunkt. Norge var på den tiden et fattig bondesamfunn, hvor hovedinntektene kom fra vikingferder. Nord i landet gjorde de rike naturressursene og faunaen, landsdelen og kongedømmet svært rike. Der var det skinnverkerier, reiproduksjon til vikingskipene, stor produksjon av marine oljer, omfattende klebersteinsproduksjon, elfenbeneksport, edderdun og fjærsanking, falkeksport, selveide, kvensteinproduksjon i tillegg til fiskeri og gårdsdrift. Dette ressursrike området tiltrakk seg folk og stamme fra store omkringliggende områder. Blant disse var det kvener. Hvor de bosatte seg har vi lest om av stedsnavnene. Rikdom nordpå trakk til seg mange mennesker og folketallet økte. I sin samtid ble alle disse omtalt som finner. Hvordan har så finnebetegnelsen vært sett på av nordmennene og de kristne under vikingtid og middelalder? Forfatteren av Historia Norvegia har forklart hvem den hedenske stammen finner var. Her blir finner omtalt som en egen hedens stamme og nordmennene beskrevet som innfødte, det vi i dag vil karakterisere som urfolk. Ingen eldre kildeskrifter har noensinne omtalt finner som innfødte. Tvert imot beskriver de dem som senere hedenske stammer. Hvor de hedenske stammene kom fra og om finnes ulike etnisiteter, forklarer forfatteren av Historia Norvegica slik. Mot nord er det mange finner som ennå, synd å si, treller under hedenskapet. De brer seg fra øst og inn mot Norge. Kirjaler og kvener og hornfinner og to slags bjarmere. Men hva for folk som bor bortenfor disse, vet vi ikke noe sikkert om. Forfatteren visste tilsynelatende sikkert hvem finnene i nord var og hvor de kom fra, men innrømte ikke å kjenne til hvem som bodde bortenfor Norge. Han visste i hvert fall til at de som gikk under fellesbetegnelsen finner omkring 1150 bestod av både kareler, kvener, hornfinner og to slags bjarmere. Altså flere ulike stammespråk og etniske grupper. To slags bjarmere var trolig jugrere, komiperiaker, og vepsere, komisyrianer, også kalt for tjudd eller tjuddere. Men også en annen forfatter på 1100-tallet forklarer hvem som da var i Nord-Norge under vikingtid og tidlig middelalder. Den islandske forfatteren Are Frode skrev sitt hovedverk Islendingenes bok mellom 1122 og 1133. Hans eldste tapte utgave av dette verket inneholder også en kort norgeshistorie med en kronologi over de norske kongene og norske fylkestall. Disse geografiske historiske opplysninger fikk Arne Frode fra sin sambygding Arne Einarsson. Og han var kong Øystein Magnusson sin hirdmann. Kongen regjerte i tiden 1103-1123. Før den eldste utgaven av Islendingabok gikk tapt, ble opplysninger om norske fylkestall spredt til Haugs analer og andre analhåndskrifter.
Disse opplysningene benyttet Peder Clausen Friis da han skrev sin Norges beskrivelse som ble utgitt i 1632. Med referanse til Are Einarsson har han gjengitt tidmannen sin opplisting av stammegrupper i Finnmark på begynnelsen av 1100-tallet, nemlig sjøfinner, fjellfinner, lappefinner, kareler og ganfinner. Sistnevnte sikter til finner som oppholdt seg ved Ganvik i Hvitsjøen, på sørsiden av Terhalvøya. Disse ble i Ottars beretning kalt for terfinner. Utover disse gruppene har vi benevningene lapper i Orknøyningssaga, kvener i Totten om Nornagjest med fler, og skridfinner av oldtidsforfattere. Disse sitatene fra 1100-tallet og andre kildeskrifter ligger I disse sitatene fra 1100-tallet og andre kildeskrifter ligger kimen til dagens 10-15 forskjellige samiske språkområder. Så langt kan jeg derfor slå fast at de vestnordiske og norrøne kildene refererer til finner som ulike folk og stammegrupper, der alle hadde sine faste boplasser sammen med nordmenn i Hålogaland, mens de fleste utøvde sitt næringsgrunnlag i villmarksområder. Alle disse eldre stammebenevnelsene kan ikke ha vært samer. Følgende benevnelse av klare etniske referanser: kareler, kvener, to bjarmere og mest sannsynlig lapper. Ganfinner og terfinne har sitt navn etter den geografiske lokaliseringen til Kolahalvøya, Ter og Ganvik. Da står vi igjen med hornfinner, sjøfinner, fjellfinner, lappefinner og skridfinner. Alle disse benevnelsene kan ikke inngå i dagens begrep same. Begrepet same er som nevnt bare om lag 70 år i norsk historie. Offisielt dukket navnet først opp omkring 1950 i Norge, når samiske historikere og de offisielle utredningene viser til at samene er Norges urbefolkning, har de tillagt samene en mye eldre tilstedeværelse i Norge enn det begrepet same skulle tilsi. Forklaringen ligger i at de tolker benevningene finne, lappe og indirekte kven som eldre historiske navn for same. Samebevegelsen, historikere og arkeologer tolker det kildehistoriske begrepet finner som samer. Det er en politisk tilsnikelse. Finner er ikke et etnisk begrep, men en nevning fra førhistorisk tid om de mange fangst- og veidestammene i myrmarkene, der kvener også var en av disse. En kan ikke bruke dagens etniske samebetegnelse på et historisk oldtidsbegrep og norrønt navn som karakteriserer 10-15 forskjellige fangstfolk og stammegrupper, der de fleste oppholdt seg i myrmarker og myrlente områder, deriblant kvener, samojeder, bjarmer og kareler. Det var ikke samer som vandret til Nord-Norge i det første årtusenet etter Kristus, men finner ifølge kildene. Den historiske kildebenevnelsen finner er ikke det samme som dagens finner, samer. Lennart Lundmark har i artikkelen «Myten om kvenernes rike» uttrykt dette slik: «Det vanligste mistaket er at man legger beslag på en benevning som dukker opp i en historisk kilde, og låter den stå for de etniske forestillinger som eksisterer just nå. På denne måten har samer erobret store deler av minoritetshistorien i Nord-Norge. Spesielt har dette gått på bekostning av kvener, som i stor grad ble assimilert med lappebenevningen i det norske riket.» Kvener har hatt et eget hjemland, Kvenland, grensene til Norge, og de har beholdt sitt eget egengruppenavn Kven. Finner har også hatt sitt eget hjemland, Feningia, men det var for 2000 år siden og lå langt sør på kontinentet. Det var den romerske embetsmannen Gaius Plinius Secundus som først omtalte finnes landområde i år 58 etter Kristus. Og selv der bodde de ikke alene, men sammen med Sarmantis, Vendis, Skiris og Hiris.
Historikeren Peter Fredrik Schum har forklart at finnene har fått sitt navn etter ordet fenn, som betyr myr. Finner og finnas tillegges den dominerende egenskapen ved de områdene der alle jegere og fangstfolk av ulike etniske folkegrupper og stammer drev sin veiding. Feninga og finner har derfor ingenting med finner som en etnisk stamme eller med samer å gjøre. Alle de kjente språkene oppgir at ordet finne kommer av myr. Oldtidsforfattere oppgir det nordgermanske navnet Fenni omkring år 98, og det greske navnet Finnoi omkring 150 etter Kristus. De eldste latinske historieverkene oppgir at veidefolket oppholdt seg på Mora og Morus, som betyr myr. På norrøn avledes grunnordet fen og i genitiv flertall fenja, som tilsvarende betyr myr eller bløtmyrsområder. På fornengelsk omtales det at finnene veidet på Moras Morum, slik beskrives i Ottars beretning. På fornfinsk forklares navnet Suomen Ma av Suo, myr, og Ma, land. Altså myrlandet, tilsvarende Finnmark for myrmarken. Ordene fenni, finni, finne fra ulike eldre språk har alle samme fellesfaktor, at disse var nomadiske jeger og fangstfolk som vandret etter sine bytter i villmark og på uberørte myrområder. Finne var derfor ikke en etnisk benevning, men en betegnelse på fangstfolk i myrlendte områder. Samer har aldri hatt sitt eget hjemland, kun finner som Feninga og kvener som med Kvenland. I kulturhistorisk leksikon for nordisk middelalder, som utkom første gang fra 1956 til 1978, er følgende folkegruppe forklart: nordmenn, svensker, finner, finnar, kven og lappvarna, men ikke navnet same. Dette skyldes at leksikonet omhandler nordisk middelalder fra vikingtid til reformasjonstid, og da eksisterte ikke samebegrepet. Leksikonet forklarer kun begrepet samisk språk. Der betraktes samisk og finsk som finsk-ugriske søsterspråk. Likevel påpekes det at samisk inneholder påfallende mange ord som ikke finnes i finsk, mens noen av disse gjenfinnes i samojedisk. Det samiske ordforrådet belyser at samenes kultur har vært påvirket av andre folk og innehar mange låneord. Asbjørn Nesheim skriver blant annet, citat, «De eldste sikre låneord i samisk, innlånt fra før Kristus, er av baltisk opphav, men opptatt fra finsk». Professor i finsk-ugriske språk ved Uppsala universitet, K.B. Wiklund, har fastslått at samenes egennavn, Sabme Samek, citat, «opptreder even i lettiska sams». Disse selvvalgte navnene kan opprinnelig ha kommet fra den gang folkene oppholdt seg i de lettisk-baltiske områdene. Dagens samebetegnelse kan derfor ha oppstått den gang finnene oppholdt seg i Vol, Hynien og Litauen, der de gikk under den lettisk-baltiske betegnelsen sams. Dette samsvarer med det historikeren P.F. Schum påpekte i 1770, at Cornelius Tacitus identifiserte finnene til disse myrområdene i første århundre etter Kristi fødsel. K.B. Wiklund hevder at det samiske, eller lappiske, språket inneholder en rekke baltiske låneord. Han sier, men det aller klareste og mest påtakelige beviset for at lapskan står nærmest den baltisk-finske språkgruppen, ligger der i at lapparna redan i sitt aller tidligste finsk-ugriska ordforråd ega en rad merkelige baltiske låneord. Av nyere dato forklarer The Sami Cultural Encyclopedia fra 2005 røttene til ordet samlas, en samisk person, slik: The original root same
has often been regarded as a Baltic loan word and related to words like Lithuanian sem for land. Sannhets- og forsoningskommisjonen skal granske fornorskingspolitikk og urett begått overfor samer, kvener og norskfinner. Formålet er å legge grunnlag for anerkjennelse av disse i møte med norske myndighetspolitikk. Her er mine utfordringer til kommisjonens tre oppdrag. Første oppdrag er ifølge mandatet å gjøre en historisk kartlegging av myndighetens politikk og virksomhet overfor kvener, samer og norskfinner. Min gjennomgang viser følgende urett som staten begår overfor kvener. Statens politiske virksomhet forskjellsbehandler kvener fra samer juridisk, administrativt og økonomisk. Staten har gitt samer flere og større rettigheter enn kvener. Samer har blitt urfolk, kvener har gitt betegnelsen nasjonal minoritet. Staten ser ikke på kvenene likeverdig som samer, til tross for at de har en ganske lik bakgrunn som bosatt i Norge. Begge folkegruppene drev med reindrift, de var begge veide- og fangstfolk, begge ankom de Norge før rikssamlingen. Staten har fratatt kvenene kultur og næringsgrunnlag, fratatt kvenene rett til å drive reindrift, språkopplæring og kulturuttrykk. Staten har assimilert kvener inn i lappebenevningen, blant annet ved å behandle kvener som lappisk fastboende i folketellingen. Det andre oppdraget ifølge mandatet er virkninger og ettervirkninger av fornorskingspolitikken. Her er følgende urett blitt begått. Staten har tilrettelagt for og tillatt at samer har fått annektere finne- og lappebenevnelsene. Resultat, kven ble oppslukt av samebegrepet. Staten har påtrengt kvener utgruppenavn lapper. Resultat, kvenene har blitt marginalisert i det norske samfunnet. Staten har tillatt og tilrettelagt for utelukkende samer har fått beskrevet sin historie og sine rettigheter gjennom en rekke lovbestemmelser og offentlige utredninger, samerettsutvalg med mer. Resultat, kvenenes historie har blitt fortiet, og deres kulturelle bakgrunn og historiske tilstedeværelser er forsøkt holdt skjult gjennom manglende offentlige utredninger og juridiske vurderinger. Staten forskjellsbehandler kvenenes historie fra samenes. Resultat, samene har fått status som urfolk, mens kvenene har fått status som nasjonal minoritet. Tredje oppdrag ifølge mandatet er å foreslå tiltak som bidrar til forsoning. Først av alt, det kan ikke være fordeler å være same i Norge. Dette er vil skape krig, mobbing, hat og misunnelse mellom mennesker og folkegrupper. Her ser vi en økning i dag. At staten gir lover å tildele en etnisk gruppe i samfunnet særrettigheter og fordeler framfor andre grupper, skaper ingen forsoning. Denne politikken vil alltid vanskeliggjøre forsoningsarbeidet. Det blir aldri forsoning hvis ikke alle behandles likeverdig og historisk rettferdig. Ingen etniske grupper kan ha særrettigheter og fordeler framfor andre i et samfunn. Derfor bør samer omtales og behandles likt med de andre nasjonale minoritetene og majoritetssamfunnet, og likestilles med dem. Staten må fjerne særbehandling av samene for å oppheve forskjellsbehandlingen mellom kvener, andre minoriteter og det majoritetsbefolkningen opplever. Samtidig bør kvener også få sin historie i Norge offentlig utredet. Kvenene må derfor bli assimilert fra samer og nordmenn og få tilbake sitt språk, sin kultur og sin historie. Takk for meg.